Kjendiser går for å være tøffere enn mannen i gata, og da bør det vel ikke være noe problem for dem å gjøre et intervju I denne tilsynelatende helt vanlige stolen. Eller hva tror du, stol? Jeg ikke så sikker på det, Magnus. Jeg ikke så sikker på det. Ikke jeg heller. Tidligere har både Shortcut og Erlend Elias blitt livredde for skremmestolen. I dag det eventyrerne Samuel Massey og Line Elvsåshagen som skal til pers. Vi får beskjed om at Samuel og Line på vei, og reporter Emilie gjør seg klar. Hun går inn I putene og forvandler seg fra menneske til stol. Kjendisene tøffe på TV, men hvor tøffe de I skremmestolen? Samuel Massey bare 22 år, men har allerede reist på flere livsfarlige ekspedisjoner med kompisen Jarle Andøy. Da har vi tøffingen selv. Yes. Hyggelig. Hva det som gjør deg så tøff? Si det, du må lære deg å seile, da, vet du, så blir du tøff automatisk. Ja. Kommer deg på havet, får litt saltvann I blodet, så kommer den tøffheten ut, vet du. Samuel har seilt på verdens skumleste hav, og når han får beskjed om å sette seg ned, vil vi også få vite hvordan han takler Norges skumleste stol. Massey krøker seg sammen som et skvettent pinnsvin, men beholder fatningen til en viss grad. Han utvilsomt den tøffeste kjendisen I stolen til nå. NRKs Line Elvsåshagen har reist jorden rundt uten penger, spist livsfarlig penisfisk I Sør-Korea og havnet I trøbbel I Iran. Hun helt klart en av Norges tøffeste kjendiser. Eller hun det? Hei, hei. Hyggelig. Hei, hyggelig. Hyggelig. Hei. Hyggelig at du kom. Takk. Line Elvsåshagen, du akkurat reist jorda rundt alene. Det må ha gjort deg ganske tøff. Ja, jeg var kjempenervøs I starten og tenkte at dette her, jeg overlever ikke. Men jeg står her, og jeg blitt skikkelig tøff I trynet. Vi kan bare ta resten av intervjuet. Ja. Her. Line altså tøff I trynet, men hvor tøff rumpa hennes når den møter skremmestolen? Så veldig tøff. Line setter I et primalskrik og begynner å moonwalke I ren frykt. Dessverre, Line, jeg ville nok heller dratt på ekspedisjon med Samuel Massey enn med deg. Takk for at dere stilte opp.